Du kjenner og passer på. Hæ? Du er så veldig flink å passe på, ja. Kine er nå ei lita snuppeduppe. Hva? Passer du på huset? Få se hvor det er fin pia. Passer på sånn at ikke kattepusen kommer. Hva? Hvor er kattepusen? Hvor er kattepusen, Kine? Vet du det? Er kattepusen ute?